Det er fredag 2. februar. Velkommen til Dagsorden. Nå er det jo sånn at denne moralismen vi lever i, den kjenner jo ingen grenser. Og det er det vestlige menneskets hang til hierarki og selvutslettelse og opprettholdelse av dette hierarkiet basert på kultur og rase som ja, på mange måter destruerer vårt, og ødelegger vårt samfunn. Men noe står i klar tekst, og noe er litt mer subtilt. Og denne moralismen, den gjør at de som fører den samtidig kan se vekk fra det hatet de selv skaper, og de menneskerettighetsbruddene som begås, og den selvutslettelsen de selv holder på med på egne og andres vegne. Og de bidrar til å legitimitere dette i stedet for å stå opp mot det slik de hevder. Og da snakker jeg selvfølgelig om det siste ut, og det er konflikten i Midtøsten, Israel-Gaza, som bidrar sterkest til dette for øyeblikket. Velkommen, Christian Skau. Takk skal du ha. Det er hyggelig å se deg igjen. Jeg har jo ligget i palflat en uke nå, så det er godt å være tilbake. Men jeg har jo fulgt med på hva som har skjedd, og jeg må jo si det at jeg synes det blir verre og verre og verre når det gjelder denne, hva skal vi si, disse spissefrontene, når det gjelder Hamas versus Israel, altså da, og da tenker jeg på hvordan verden ser på denne splittelsen i verden, på hvordan de ser på denne konflikten og hva som skjer, hva som er krig og hva som er brudd på menneskerettigheter. Men dette her er jo ikke noe som er nytt, det har bare kommet veldig opp i overflaten. Vi ser det veldig tydelig nå som det er en konflikt som pågår. Og det er jo da greit å minne alle sammen på om at denne krigen føres jo fordi at det ble utført et grotesk terrorangrep mot uskyldige israelere den 7. oktober 2023. Christian, folk har jobbet mot FN-apparatet, de har jobbet mot bistand til Palestina, eller Gaza-stripen. De har jobbet mot det som foregår på Gaza, hvor man lærer opp barn til å drømme om å bli martyrer, til å lære å hate jøder, til å drive vold og terror rett og slett mot mennesker man ikke liker, fordi man setter seg hierarkisk over disse menneskene. Og jeg tenkte at vi skulle se på et videoklipp, fordi her kommer det veldig tydelig fram hva det er som har pågått i en årrekke før dette terrorangrepet utløste en krig i Midtøsten. Og det er jo ting som har vært forsøkt satt på agendaen lenge, og det er jo først nå at vi har fått vite at flere av de som jobbet i, hva er det heter dette her, er det dette FN-organet da, som driver med bistand i Gaza, at flere av de var involvert i terrorangrepet 7. oktober, og at nå er det også kommet fram at det er mange, mange tusen som har jobbet med å, hva skal man si, akkumulere jødehat i Gaza i en årrekke. Så vi skal se det klippet. Vær så god. Chairman, ranking members, members of the committee, thank you for inviting me to testify today. For years we've been told by UNRWA and its supporters that the agency performs life-saving work and that its teachers offer Palestinian students an education that promotes human rights, tolerance, equality and non-discrimination. Today more than ever before, and I mean literally today, in light of the bombshell news reports in yesterday's Wall Street Journal, Reuters, and elsewhere, we now know this has been a lie. From these and other revelations of the past few days, we know that in Gaza, at least 12 UNRWA employees personally participated in the massacre of October 7th, which involved the murder of 1,200 Israelis, along with mass rape, torture, and mutilation. Secretary of State Blinken said yesterday, these intelligence reports are highly, highly credible. The world also learned yesterday that 1,200 UNRWA employees in Gaza are part of Hamas or Islamic Jihad, meaning actual operatives within the political and military organizations. Finally, an estimated 6,000 UNRWA employees, being half of the workforce in Gaza, have close family members in these terrorist organizations. Now, UNRWA's top donors, the United States, Germany, Britain, Canada, and many others, have just announced they're freezing funds. Now, accordingly, I've come here from Geneva to bring before the Congress our case against UNRWA.
I've come here to ask the Congress of the United States, which is the largest donor to UNRWA at over $300 million a year, to not just suspend, but to end the funding for good, and to take the lead in dissolving an organization that is riddled with incitement to hate, involvement in terrorism, and the perpetuation of war. Members of the committee will find all of the evidence that I present here on our website at unwatch.org under the case against UNRWA. Now, on Friday, Secretary General Guterres announced that he was, quote, horrified to learn that members of his UNRWA staff were implicated in terrorism. Members of the committee, I'm here to bear witness and testify that Secretary General Guterres, the head of UNRWA, Philippe Lazzarini, their predecessors, their senior colleagues, could not possibly have been shocked that UNRWA employees are implicated in terrorism. Because for the past 9 years, and Chairman Smith knows this very well because he's been on this issue and he's invited me to testify, we've been uncovering, publishing, and submitting to the UN, to UNRWA, evidence of widespread and systematic incitement to jihadi terrorism, the praise of Nazi leader Adolf Hitler, calls to slaughter Jews on the part of UNRWA teachers, school principals, and other employees. These reports range from 10 to 200 pages. For example, just in November, we sent a report on 20 teachers who celebrated the October 7th massacre. In March, together with Impact SE, we identified 133 UNRWA teachers and staff who promoted hate and violence in social media. In June 2022, we released a report called UNRWA's Teachers of Hate and included the following Facebook post by Elham Mansour, quote, an UNRWA teacher, quote, by Allah, anyone who can kill and slaughter any Zionist and Israeli criminal and doesn't do so doesn't deserve to live. Kill them and pursue them everywhere. They are the greatest enemy. All Israel deserves is death. This is an UNRWA teacher statement on Facebook. We sent it to the UN. They did nothing. We sent them reports in 2021, 2019, 2017, 2015, numerous reports. They never contacted us for information. They refused our repeated written requests to meet to discuss the problem. They cannot say they didn't know. Mr. Guterres knew. The head of the UNRWA knew. The United Nations knew. They simply chose not to act. But it's much worse than that. From the beginning, their response to our reports was to attack us for doing the work they failed to do. If we look at Christopher Gunness, the longtime UNRWA spokesman, he's now come back as a surrogate, giving interviews in Al Jazeera. He said on Twitter the following in response to our reports, quote, appeal to journalists, please don't turn UN Watch baseless allegations about anti-Semitism into a he said, she said story. It's a non-story. Quote, UN Watch makes a fool of itself again, credibility dead in the water. Will anyone believe them again? Quote, he's interested to find out more about UN Watch's political and financial affiliations since its establishment. Can anyone advise? This was their response, to smear the messenger. They are not interested in finding out the root problem of incitement to terrorism. In June 2022, when they had to suspend 6 out of 10 of their employees under pressure from the US, UNRWA Deputy Commissioner General Lenny Stenseth, who's now the Director General of the Norwegian Foreign Ministry, she informed donor states and put it on her website that, quote, the real intent of UN Watch, my organization, is, quote, to destroy and not build, and to invite conflict, not build a lasting peace. Now, the US and other donors have asked UNRWA to investigate and to ensure accountability. I can tell you, for a decade, UNRWA has shown itself to be unwilling, unable, and unfit. Today, I wish to present our new report called UNRWA's Terrorgram, which I've handed to each of the members, and it's on our website, unwatch.org. In this report, we document a Telegram chat group of over 3,000 UNRWA teachers in Gaza that is replete with messages, photos, and videos cheering and celebrating the massacre of October 7th. It includes, for example, Safa Mohammed al-Najjar on the morning of October 7th. She's an UNRWA teacher of computers in Gaza, an administrator of this Telegram group. She celebrated the massacre, posting videos. She praised the Hamas Mujahideen, the holy warriors, as they massacred, mutilated, and raped Israelis. UNRWA English teacher Abdallah Majez shared a message from Hamas urging Gazans to stay put, to ignore Israeli messages, asking them to evacuate for their safety, effectively doing the work of Hamas to ask Gazans to be human shields. This is an UNRWA teacher. Abdul Karim Mejer, in our report, an elementary school teacher, celebrated the Hamas terrorists, saying, quote, may Allah keep their feet steady and guide their aim. When a group member wondered what these heroes, the terrorists, as they're perpetrating the massacre, what they were brought up on, Mejer replied, they imbibed jihad and resistance with their mother's milk. And a few days later, this UNRWA teacher asked to execute, he asked Hamas to execute their Israeli hostages.
When Stefan Dujarric, the UN spokesman, was asked about our information, he replied on January 11th, quote, I mean, UN Watch, they have a track record. And I think from our end, it speaks for itself. He tried to disparage us. You know, just to conclude, we have massive incitement to terrorism. You know, prominent people have said bad apples. It's a few bad apples. We're talking about 1,200 who belong to the organization, 3,000 in this group, 6,000 whose family members belong to it. This is not a problem of bad apples. It's rotten to the core. We've talked about incitement. We've talked about acts of actual violence. And finally, let's get to the core problem. And with that, I conclude. The core problem of UNRWA, the very purpose of the agency, is to perpetuate the war of 1948, to send the message to Palestinians that the war of 1948 is not over. Don't use cement to build homes, hospitals, and schools here in Gaza. Use it to build hundreds of miles of terror tunnels, to tunnel into Israel, to invade Israel, to go back to what your homes are. That is the message of UNRWA. We should not be surprised what happened on October 7th, because that is the message that these Palestinians got for more than 70 years in UNRWA schools. UNRWA is a failure. We have to recognize what the Swiss Foreign Minister Ignazio Cassis said. This is a country historically that supports the UN. He said the following, I quote, UNRWA has become part of the problem. It supplies the ammunition to continue the conflict. By supporting UNRWA, we keep the conflict alive. It's a perverse logic. And I'm here to say, if the United States and other governments that fund UNRWA truly care about helping Palestinians and Israelis, it's time to put an end to this perverse logic. We're asking the Congress to take the lead in dissolving this agency. Thank you very much. Yeah. Jeg vet ikke helt hvor vi skal begynne her. Jeg vil jo kanskje påstå at hele FN er et problem. Det har blitt det i alle fall. Christian, jeg kjenner jo på en sånn slags kvalme av å være norsk når jeg hører dette klippet her. Altså for det første så legger han fram en hel rekke fakta. Dette har vært en informasjonskrig over flere årtier. Vi har jo Hollywood, som vi vet, altså Palestinian Hollywood, med alle disse science fiction-filmene sine om hvordan de blir skadet, som har pågått i en årrekke. Altså, de er jo mester i propaganda, eller mester og mester er jo veldig gjennomsiktig, for det er jo ikke så vanskelig å se hva som er propaganda og ikke, eller har ikke vært. Nå er det kanskje verre med AI. Men her er det altså norske tidligere statsansatte som sier at UN Watch, de som altså da sjekker at FN gjør det de skal og ikke bruker penger på, for eksempel terrorisme, at de er ødeleggende og ikke oppbyggende. Altså, hvem er det som egentlig er ødeleggende og ikke oppbyggende her? Og hva skal man si om at så mange tusen som enten arbeider i, er i familie med noen som arbeider i, eller er assosiert med denne UNRWA, som da gir alle disse pengene til Palestina. Altså, hvor begynner man her? Ja, først og fremst kanskje ved å si at dette var jo et vitnesbyrd som var helt flengende. Altså, det er mye verre enn jeg trodde. Altså, og at det er at den amerikanske kongressen da får høre dette vitnesbyrdet er jo en veldig god ting. Det er jo synd at dette klippet her aldri i verden vil bli formidlet av NRK eller NTB eller andre som også deltar i propagandaindustrien, som jobber på høytrykk for da å, skal vi si, ivareta den dobbeltstandarden som du snakket om innledningsvis, at det er vi i Vesten som er onde, og de palestinerne og andre som da er gode, ikke sant? Man skal ikke se deres feil, selv om de da... Ja, her snakker vi altså om en terrorbevegelse som består av hundrevis av mennesker som helt sikkert er mye verre enn Anders Behring Breivik. Altså... Anders Behring Breivik, han unnlot å ta livet av de aller yngste han så på Utøya, ikke sant? Mens 7. oktober så moret man seg med å ta livet av spedbarn, barn i mors liv, og så videre. Så av en eller annen grunn så skal man altså da holde sin beskyttende hånd over en terrorbevegelse som har hundrevis av Breiviker, kanskje tusenvis, og vi visste jo at denne her UNRWA, altså United Nations
Relief and Works Agency for Palestinian Refugees, det er, altså det er hjelpeorganisasjonen for Palestina til FN. At den hadde tvilsomme elementer i seg, Hamas-sympatisører, det visste man for så vidt, men at det var på denne kolossale skalaen, altså 10% av lærerne deres er Hamas-medlemmer, og halvparten er familiemedlemmer. Altså det er så drepende at det er ikke mulig moralsk og intellektuelt å forsvare og gi en eneste krone til disse folka. Og det gjør det jo da ekstra skammelig at Norges utenriksminister Espen Barth Eide nå varsler en diplomatisk storinnsats for å få de landene som har trukket støtten til dette hersens rukkelverket, at de skal ombestemme seg og begynne å sponse det igjen. Altså, jeg mener, FN er jo selve symbolet på dobbeltstandarden når det gjelder Israel. Altså, tenk på gjennom årtier, kanskje, jeg vet ikke, i hvert fall så lenge jeg kan huske, og det er jo ikke så lite, så har det alltid vært fordømmelser og resolusjoner mot Israel, og i mye mindre grad etter hvert annet land på planeten, selv om de da har 1000 ganger verre regime enn det Israel har. Og det er så skammelig at altså alle siviliserte land bare burde melde seg ut derfra. Altså Trump begynte jo pent og forsiktig med å trekke USA ut av Parisavtalen og ut av Verdens helseorganisasjon. Og vi får jo bare håpe at hvis han kommer tilbake, at han bare tar hele landet ut av hele fordømte organisasjonen og gjerne dytter bygningen ut til East River også, der den hører hjemme. Hør, Christian, det skulle ikke vært bedre, men altså, jeg blir, jeg tror flau er faktisk ikke riktig ord. Det er ikke det at jeg blir flau, eller at jeg synes det er pinlig. Jeg synes det er amoralsk, og jeg skammer meg når jeg ser hvordan våre politikere holder på. Espen Barth Eide, som du nevnte, er en av de. Men det er ikke bare politikerne våre. Altså, vi har en politisk linje som støtter opp om Hamas og andre terrororganisasjoner som Taliban, vet vi jo, har flyttet dem inn på privatfly og driver jo dikkedalla med dem og styrer og ordner, altså akkurat som om det skulle gjort noen verdens forskjell. Altså, de ser oss jo som en dumme pengesekker, og vi støtter dette her, vi støtter drap og terror og tortur av andre mennesker, fordi at vi da liksom skal anse dem som bedre enn oss, for det er jo så synd på dem. Det er sånn paralleller med rasisme som foregår her, Christian. Det er de lave forventningers rasisme. Det er en slags hierarki hvor alle som ikke er hvite vestlige folk, de skal være over hvite vestlige folk, og så skal vi drive en sånn selvdestruksjonskampanje oppå det hele. Og hvis du ikke legger deg ned og tar imot de knivstikkene på bussen, eller legger deg ned og lar deg voldta, bokstavlig talt, i en gruppevoldtekt, så er det jo for pokker meg rasist. Det er dit vi har kommet, og vi støtter terrorisme. Christian, Espen Barth Eide støtter terrorisme. Norske politikere støtter terrorisme. Oslo kommune støtter terrorisme. Og de snakker om å boykotte Israel. For nå skal du høre her. Dette her gjorde at jeg sleit med å sove i går. Jeg lå våken i så mange timer, fordi jeg ble helt forstyrret over at det er mulig å lage noe sånn her skvip. Det er altså noe som heter næringsopprøret, Christian. Og vi har en faksimile av det. Det dukket opp på Facebooken min i går. Skal vi se her. Her har vi den. Lederopprop for menneskerettigheter. Flott titel, ikke sant? Bla, bla, bla. Menneskerettigheter ditt, menneskerettigheter datt. Og de oppsummerer da det hele med at oljefondet og Norge må boykotte Israel. Vi skal ikke handle fra okkuperte områder. Det er det som er målet her. Målet her er, man har masse blabla om krigen, men her prøver man da altså å vekke til livet en boykott som vi har klart å forhindre i lang tid, med unntak av noen kommuner, for noen kommuner har faktisk boykottet israelske varer. Det er folk som har drivet og puttet klistermerker på varer i butikkene, for man ikke skal kjøpe det fordi at det er fra Israel. Altså, jeg tror ikke folk egentlig forstår hva Israel leverer til oss av nødvendige ressurser, og hva Israel egentlig er, men det er en helt annen diskusjon. Men her er det altså da et opprop. Og hvem er det som har signert på dette
oppropet, Christian, det har vi en liten, og vi skal ta en liten kikk på det. Her har du da altså bærekraftssjef og ditt og datt med navn og hva slags stilling det har. Det er Telia, det er Dr. Drop, Fremtiden i våre hender, Oslo Business Forum, det er Vy, Posten, Bring, det er DNB, Bovet, altså det er etater i Oslo kommune, altså det er så mange som har signert, og jeg vet at jeg ble regelrett jeg vet ikke om frustrert eller rasende er egentlig riktig ord, fordi hvor kommer dette fra? Er dette her legitimt? Kan norske offentlige etater drive med oppfordring til boykott av et annet land? Er ikke det utenrikspolitikk, Christian? Er ikke det forbeholdt utenrikspolitikken, hva dine etater og dine bedrifter holder på med? Og da er det altså bankaksept, bank-ID. Altså, dette her er varer som vi alle er avhengige av, eller bedrifter som vi alle er avhengige av. Jeg tok meg friheten til å sende en e-post til DNB, fordi jeg synes at det er veldig, veldig spesielt å skulle skrive under på det her som DNB-ansatt. Så jeg sendte dem en e-post, skal vi se her hva det var de svarte. Jeg spurte om de stod innenfor dette oppropet, gjennom at flere av deres ansatte i såkalte lederposisjoner har signert et opprop om å boykotte Israel, og til svar så fikk jeg at DNB som selskap tar ikke stilling til denne typen opprop. Men tar de stilling til de ansatte som da signerer med DNB-signatur? Ja, dette her er jo dobbelt kommunikasjon, fordi på den ene siden så er det da liksom et næringsopprop, og når man går til næringen og spør, så nei, dette representerer ikke oss. Altså, dette her, dette vitner om at anti-israelismen, som da i virkeligheten er antisemitisme, det er nå blitt en del av luften man puster i Norge. Det er noe alle ustraffet, ikke bare ustraffet, man belønnes for det, for å spre det. Da er man en del av den prektige offentligheten som kan da stille ut sin innbilt moral. Det vitner om en total ensretting i de største mediene, og det vitner om et ekstremt lavt intellektuelt nivå hos alle som er med på dette her. Og svært liten historisk bevissthet. Så jeg vil da gjerne trekke en historisk parallell, hvis jeg får lov, og det er å sammenligne med de bedriftene i Norge som etter tyskernes invasjon i 1940 valgte å samarbeide med dem og tjente masse penger på dem, altså krigsprofitører. Jeg vil si at det som skjer i dag er moralsk sett enda lavere, fordi her er det ikke engang snakk om noe profittmotiv, det er ikke snakk om å redde arbeidsplasser eller egen bedrift, det er ren posering. Og det er så avskyelig at det er vanskelig å sette ord på det, men saken er at Norge er kanskje, sannsynligvis, det mest antisemittiske landet i hele Europa. Og det tar seg jo fryktelig dårlig ut. Altså, det er sånn at jeg vurderer nesten å skaffe meg italiensk pass, altså, før jeg drar til Israel neste gang. Fordi at, nå skal jo vi være glad for at folk i Israel forstår at det er forskjell på den norske regjeringen og nordmenn. De vet utmerket godt at det er mange nordmenn som sympatiserer med dem. De forstår nok det mye bedre enn andre veien, ikke sant? Så hvis du eller jeg dukker opp på Ben Gurion flyplassen utenfor Tel Aviv og sier hei til grensevakten, så tror jeg det kommer opp noe på skjermen. Dere som sier at dette her er ordentlig folk, bare slipp dem inn. men skamfullt er det likevel, altså, å ha vært representert av antisemitter. Man føler avmakt, rett og slett. Ja, det er det man føler avmakt. Det er faktisk det mest beskrivende begrepet jeg kan ta i bruk når jeg skal beskrive hva det er som skjer når jeg ser dette her. Og når man ser sammenhengen, Christian, fordi denne, som sagt, informasjonskrigen om Israel, den har pågått siden 1948.
Det har vært en informasjonskrig der hele veien. Det har vært i Norge lenge, mange år. Altså, jeg kan ikke huske når jeg la merke til det, altså hvilket år det var, men det er mange år siden. Det her med boykotting av Israel, hvordan de bruker offentlige midler på organisasjoner som går inn for å merke israelske varer, sånn at man kan boykotte dem. Kommuner og kommunepolitikere som ikke vil ha noe med Israel å gjøre, som foreslår at vi ikke skal handle med såkalte okkuperte områder. Altså, det er bare, ja, det har ligget der hele tiden. Ja, BDS-bevegelsen, altså boycott, divest, sanction. Altså divest betyr altså å trekke sine investeringer ut av. BDS-bevegelsen har jo vært assosiert med hardcore antisemitter, altså folk som har hatt tilknytning til terrorbevegelser i de palestinske områdene, og BDS-bevegelsen har jo blitt erklært antisemittisk av myndighetene i flere vestlige land. Men nå er det da plutselig helt god latin i Norge å ordlegge seg på måter som er helt i tråd med det BDS-bevegelsen har stått for. Det er liksom, det skjer da helt uten noen som helst skandale. Men det er jo ikke noe rart, fordi altså, vi som følger med på de norske mediene så mye vi orker da, uten å bli kvalme, vi ser jo hvordan det systematisk fremstilles som at Israel er en skurk og palestinerne uskyldige ofre. Det går igjen i melding etter melding og nyhet etter nyhet. Det er ikke sånn at de nødvendigvis sier ting som er faktuelt feil, men det er i hver eneste minste detalj, altså valget av disse bittesmå ordene som trigger hjernen din til å føle sympati eller antipati. Altså, hvis vi hadde hatt seriøse medieforskere i dette landet, så ville noen ha gått igjennom de siste 10 årenes NRK og NTB-saker og sett hvordan de systematisk velger positivt og negativt ladede ord for å sette den ene eller den andre i et positivt eller negativt lys. Det er ekstremt subtil, men likevel effektiv hjernevask, som de aller fleste nordmenn dessverre ikke gjennomskuer. Og med det, Christian, så vil jeg bare tipse alle som ser på at hjernevask, hypnose og manipulasjon er faktisk tema for 2 av episodene i eksponeringsterapi som kommer, hvor vi snakker om akkurat dette. Det kommer nok riktig nok en om, til med feminisme neste uke, men det kommer. Så vil jeg bare benytte muligheten der til å reklamere, for det kommer mye spennende. Men Christian, det setter det jo ekstra dårlig lys da. Altså, en ting er den subtile hjernevasken, eller manipuleringen da, og styringen av et narrativ, et luftslott som ligger der. Det andre er jo at vi har så mange skamløse politikere i Norge, og da ikke bare Espen Barth Eide, eller disse kommunepolitikerne, eller disse Rødt-politikerne, eller jeg snakker om, altså, Erna Solberg, hver eneste stortingsrepresentant, nesten tilnærmet, er jo en skam i denne saken. Her har vi også, hva var det Erna sa? Muslimer er vår tids jøder. Altså, hvordan kan du finne på å si noe sånt? Vet du hvem som er vår tids jøder? Jødene. Og vet du hvorfor det? Fordi muslimer har, hvor mange land er det de har? Er det 52 land som er muslimske? Det er noe sånt, det er sånn helt vanvittig mange land. De har ufattelig mange lender å dra til og utøve sin kultur såkalt, og religion eller ideologi, og terrorideologi, og utføre dem på, og leve i et sånt samfunn hvis de vil det. Men de skal på død og liv utslette det eneste jødiske landet i verden, og ikke bare skal de utslette det eneste jødiske landet i verden, de skal invadere og få vestlige folk til å tilpasse seg deres kultur her hvor vi bor. Vet du hva? Nå den der vår tids jøder, Erna Solberg, den kan du dra lenger inn i fuglekassa med. Den holder ikke lenger. Vår tids jøder er jøder, og de jages fra Europa i hopetall. Hvor mange er det ikke som har blitt kastet over en balkong? Jeg husker i hvert fall en fransk holocaust-overlever som ble drept på den måten i Frankrike, var det Paris? Hvis jeg ikke husker feil.
Og vi har hatt MIF i Norge som et motstykke til her med Israel for fred, som også har brukt UN Watch og gravd opp disse skolebøkene som blir brukt på Gaza, hvordan de læres opp til å hate jøder, at Israel skal bort. Altså, det kom jo fram noen veldig legitime poenger her også, Christian. Her har man fått ufattelig mye penger. Hele det lille stykket land som vi kaller Palestina, altså Gaza, er jo blitt finansiert av Vesten. Og hva har de brukt pengene på? De har brukt det på å drive med jødehat, lære opp barn til jødehat, betale familier til terrorister fordi at de får et såkalt martyrbidrag, til å lage skolebøker med jødehat, tegneserier med jødehat, og til å bygge terrortunneller sånn at de kan angripe Israel. Og dette her forsvarer folk. Det eneste som har stått imot det her, sånn på en sånn høyere skala i Norge, det er vel med Israel for fred, hvis jeg ikke tar helt feil, for arrestere meg og legge til hvis det er noen flere som virkelig høylytt har gått ut og snakket om akkurat disse tingene, med unntak av dokument selvfølgelig. Men nei, jeg synes det er skammelig, Kristian. Ja, og du kunne jo også nevnt raketter i den smørbrødlisten som du tok der. Altså, man har da brukt kolossale beløp på å bygge ut rett og slett militær infrastruktur i et forsøk på å bekjempe Israel, som unngåelig er forgjeves, ikke sant? Det er jo ikke tale om at Israel kommer til å tillate at dette her skjer, og så hører vi da i stedet snakke om to statsløsning fremdeles, ikke sant? Altså, da snakker vi om en Breivik-stat, da, ikke sant? Du skal opprette en stat som blir styrt av folk som er verre enn Anders Behring Breivik. Altså, lykke til med å få nærmeste nabo til å akseptere det. Og det er det man forsøker å presse Israel til. Og det er jo da spesielt ille når det er en regjering som domineres av Arbeiderpartiet som står for dette her. Altså, Arbeiderpartiet har jo da selv vært et terroroffer. Men de gir jo da katten i at de selv sponsorer terror så lenge det går utover jøder. Altså, noen må forklare meg hvorfor denne rebusen er så vanskelig for dem. Det begriper jeg virkelig ikke. Når det gjelder Erna Solbergs intellektuelle nivå, så vet vi jo alle omtrent hvor høyt det er. Jeg vet ikke, hun er kanskje smart nok til å skjønne at hun ikke ville brukt de ordene i dag som hun pleier å si. Altså, det er veldig, hun er jo flink til å formulere seg på en måte som gjør at hun slipper unna med bullshitet sitt. Jeg tror grunnen til at vi lever i dette her, og lever så godt med dette her, Christian, er fordi at vi nettopp lever dette her selv. For hvis du ser på det fra en litt sånn bredere vinkel, da, så blir jo vi fortalt at vi må jo, ja, for eksempel nå har de jo hentet palestinere, eller såkalt nordmenn, palestinere til Norge, som har norsk pass, eller som trengte å komme hit av en eller annen absurd årsak som ikke har noen ting i dette landet her å gjøre whatsoever. Og så sier man at nei, Vesten må hjelpe til, og det er jo det er akkurat det samme som skjer hvis vi ser på Israel og Gaza og Egypt og Jordan, for Jordan ble jo også gitt. Hvem er det som snakker om å oppløse Jordan eller lage en tostatsløsning i Jordan? Det er en annen diskusjon. Men hvis du ser på Israel, og så ser du på FN, og så ser du på pressmidlet alle landene bruker, det er Israel som må gi nødhjelp til Gaza. Hvorfor det? Hvorfor er det Israel som har ansvar for det? Og hvorfor har ikke Egypt ansvar for det? Det må i hvert fall gå via Israel. Nei, altså, hvorfor må det? Det kan gå via Egypt. Det er fordi at de skal brødfø sine egne drapsmenn, altså sine egne mordere. De skal altså gi etter for sine egne mordere. De skal sørge for at sine mordere har vann, mat, strøm, sånn at de kan overleve, sånn at de kanskje kan drepe dem en dag. Hva er det vi gjør her i Norge? Vi henter inn en haug med illegale og legale terrorister og migranter og terrorister som vil komme hit og endre på vår kultur, endre på vårt levesett. Jeg vet ikke hvor mange norske liv, altså nordmenns liv, som har gått tapt i denne migrasjonspolitikken, men det begynner å bli en del som har blitt knivstikket av en ensom ulv på butikken, eller skutt i, hvor de snakker mye om dette Pride-angrepet, nå blir det forfjor sommer. Ingen snakker om at han er muslim.
Ingen snakker om det ideologiske tankesettet bak der. Ingen snakker om disse drapene som blir begått mot nordmenn. De forsvinner veldig fort ut av media hvis det er en innvandrer som står bak. Og vi blir jo bedt om det samme. Vi skal ha så respekt for, vi skal ha så medfølelse for. Det er jo så synd på den stakkars morderen. Vi må jo sørge for at han har det bra, Christian. Og det er jo akkurat det samme som skjer med Israel. Det er de som skal ivareta sine egne mordere. Det er en annen ting vi ikke snakker om, det er jo at flere av muslimene i vår midte anser Hamas som helter. Altså det var jo et sjokk som mange lærere fikk i Europa rundt etter terrorangrepet mot Charlie Hebdo. Det var jo at muslimene i klassen syntes dette her var helt topp, dette var helter. Og det var jo da en intellektuell kalddusj for mange lærere selvfølgelig. Men vi må ikke tro at dette er noe annerledes med Hamas. Altså, det er ganske sikkert mange norsk skoleklasse hvor det sitter gutter som synes dette her er forbilder. Og det er jo klart at jo lengre tid denne menneskestrømmen vil pågå, desto flere sånne Hamas-spirer vil vi ha i vårt eget land også. Det er jo det er ikke noe å lure på det. Altså, hvis man vil vite hvordan det kommer til å se ut om noen år, så er det bare å se på Frankrike i dag. Ikke sant? Så det er jo, kan si, skriptet er jo kjent. Men det å evne til å se skyer i horisonten og prøve å avverge problemer, det er liksom ikke akkurat den norske spesialøvelsen. Det var jo Da polakkene senket et tysk skip den 8. april 1940, så var det liksom ingen som tenkte at oi, kanskje vi også er utsatt. Det, så, nei. Men Kristiansen, du kan ikke avverge skyer i horisonten, selvfølgelig kan du ikke det. Men du kan endre klimaet i år 3100 hvis du bare betaler Støre nok her og nå. For det får du til, altså, jeg lover. Hvis vi skal ta en kort reklamepause, Kristian, så er vi tilbake straks. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på Dokk TV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det kan så Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Det er fredag, det er snart helg, folk skal slappe av. Dere der hjemme skal sikkert ta dere en velfortjent pause, eller kanskje dere skal lese dere opp på noe, eller lese en god bok. Husk at vi har bøker på dokumentforlag.no. Du kan klikke hjem noen godsaker der, for eksempel De helliges leir, som er en slags, hva skal vi si, en spådom over det livet vi lever i dag. Men vi har gledelige nyheter også, og det er jo selvfølgelig det at bondeopprøret, det vokser og vokser og vokser. Og Christian, nå er det en hel rekke land som har slengt seg på. Skal vi se om jeg har denne listen min her. Det er da altså Nederland, Skottland, Frankrike, Tyskland, Polen, Belgia, Litauen, Romania, Italia, Hellas, Spania, Portugal og nå også Irland. Det begynner å bli litt, da. Ja, det er praktfullt. Altså, jeg tror du kunne følge Luxemburg til lista. Det er ikke nok et land som ikke teller en døyt, men altså, sånn for the fun of it. Altså, det er, og en annen ting som er interessant, er at de får sympatierklæringer fra andre, skal vi si, praktiske yrkesgrupper, som for eksempel fiskere, lastebilsjåfører og så videre. Og bussjåfører? Da tenker man jo at dette her er trøkkeropprøret på en annen arena og en annen verdensdel, bare 100 ganger større. Og det er jo ikke et øyeblikk for tidlig, selvfølgelig. Det er jo mennesker i praktiske yrker som driver verden fremover, som ser de første resultatene av alt vanviddet. Så det er oppløftende. Kjempeoppløftende. Jeg så faktisk et bilde, det tok jeg ikke med, men jeg så et bilde på Twitter hvor det var en bussjåfør som hadde skrevet om, der hvor det står hvor bussen skal, det stod det, jeg er en traktor på tysk.
Jeg synes det var herlig, for det viser den solidariteten. Litt sånn skjøsvis-sjali, men... Like betydningsfullt, vil jeg si. Det var en notis som jeg så, som ikke har vært stort slått opp, men det var at en tysk politimann som hadde vist sympati for demonstrerende bønder, hadde fått disiplinære forføyninger. Men i Frankrike så er det flere politimenn som har gitt tommeren opp til bøndene, som da ikke har fått disiplinære forføyninger. Altså, hvor moro ville det være for den franske regjeringen å si til sine politistyrker, ta av dere silkehanskene, og altså, det hadde ikke gått. Og det, altså, du vet, makten er avhengig av militæret og politiet, ikke sant? Hvis de begynner å merke at det murrer i rekkene der, og de ikke kan slå ned et opprør, så... Da skjønner man at folk har makt. Hvis de bare tør å bruke den, så man får bare prøve å finne sin indre franske bonde. Altså. Ja, franskmennene, de virkelig slår til igjen, Kristian. Jeg tenkte vi skulle gå igjennom litt utvikling her, hva som har skjedd den siste uka. For nå var det jo sånn at Irland slang seg på. Vi har altså et klipp fra Dublin, det er ganske fredelig da, i forhold til Frankrike, men tenkte vi kunne se litt på hvordan det ser ut der. Så vi tar en kikk på Dublin. Unbelievable. Great scenes here in Dublin. The people fully support the agriculture sector. These are the backbone of the Irish economy. No farming equals no food. It's as simple as that. Really, look at that. Clearly here all the support. Look at that. As far as the eye can see. Dette trenger irene, Kristian, for Irland har hatt forferdelige problemer med en hel rekke politikk de siste årene. Vi har jo gjort et intervju med noen irer da jeg var i Brussel. Vi har jo fått nyhetene fra Irland om hvordan disse hatlovene har blitt omdefinert, hva fengselsstraffen for de er, migranter som bor på operative skoler, de bare de oversvømmer samfunnet med migranter. Og kan dette være redningen for irene nå? Nå har de virkelig fått nok, nå har bøndene begynt å røre på seg, og da er det jo en bevegelse som virkelig kan vokse i dette landet. For jeg tror irene har fått rimelig nok, for de har vært mye sterkere presset enn det vi har vært i Norge, eller i andre europeiske land. Hvorfor, ja, la oss håpe ikke, det, men du vet, irene har det samme problemet som vi har, og det er jo at det politiske livet deres er dominert av noen store partier som har eksistert så lenge at kan si selve begrunnelsen for at de ble startet finnes ikke lenger. Ikke sant? De tradisjonelt to største partiene i Irland har jo liksom vært definert ut fra hva slags forhold de hadde til England, ikke sant? Som de ble uavhengige av for over 100 år siden. Så, jeg mener. Og den reelle opposisjonen i Irland er jo Sinn Féin, som liksom var den politiske vingen til en terrororganisasjon, altså IRA. Så det er jo... Det politiske landskapet i Irland er jo fryktelig langt fra å være egentlig representativt for befolkningen, akkurat sånn som det er i Norge og flere andre land. Så vi må jo ikke liksom la oss rive for mye med optimismen her, fordi det er noen knallharde politiske realiteter som alt dette her støter imot. Så vi får nå se da. Det har du rett i, men på en annen side så har irene, tross det, så har de faktisk demonstrert hver eneste uke mot disse hatlovene, mot disse migrantlovene. Det kommer selvfølgelig aldri fram i media. De reiser til Brussel jevnlig for å demonstrere i EU-parlamentet for sine egne representanter i EU. Så det er tæl i irene. Jeg tenker jo at de må jo ha
møtt på en eller annen slags utmattelse på et eller annet tidspunkt, men nå har i hvert fall bøndene slengt seg på. Jeg tror det gir et nytt giv da, til å få irene til å ivareta Irlands interesser, sine interesser, og kanskje få det litt mer fram på dagsordenen. Nå får vi jo se hvordan dette utvikler seg, men det at bondeopprøret har medvind, det kommer vi ikke unna. Og jeg tenkte at vi skulle kikke på, for Tyskland var jo i søkelyset en stund før Frankrike. Det er nesten litt sånn konkurranse, vet du, hvem kan fylle mest dritt inn i regjeringskvartalet. Men i Tyskland så skjer nå altså dette vi tar en kikk på. Ja, i Tyskland så fyller de altså supermarkedene og butikkene med gjødsel, Christian? Ja, det virker som de har latt seg inspirere litt av franskmennene, kan du si. Fordi de første dagene og ukene var jo det tyske bondeopprøret egentlig ganske pyntelig. Altså, det var veldig få lovbrudd og sånn, og det, liksom det mest skandaløse de fant... Da det hadde pågått en stund var jo det at de prøvde å ta seg ombord i ferja der Robert Habeck befant seg, så de har blautmøkk opp på bildekk, det er sikkert festlig å finne det hvis man... Det har faktisk vært sånne møter mellom franske og tyske bønder på grensen mellom de to landene, hvor de liksom utveksler sympatierklæringer og sånn også, så det er jo spennende dette her. Det er flott. Jeg tenkte vi skulle kikke litt på Frankrike også, Christian, for du nevnte noe med politiet i Frankrike, og det skal vi ta en kikk på. Vi kjører da to klipp fra Frankrike. Vær så god, Lars. Ja, Christian, det er ikke bare en tommel opp. Her tar opprørspolitiet av seg hjelmene. Ja, det er ikke første gang de gjør en sånn gest, faktisk, for å vise at, hør her, vi er ikke fienden deres. Og jeg må jo si at den franske innenriksminister Darmanin, uansett hvor usympatisk og klysete han er, så har han vært ganske intelligent i forbindelse med en opprør her. Han har skjønt at det er ikke mulig å bruke jernneven. Han har sagt det at vi forsøker å unngå arrestasjoner så lenge det ikke liksom går ut over forsyningssikkerheten til millioner av mennesker. Så de er politisk slu, vet du, fordi hvis de bruker jernneven nå, så vil de jo bare møte et enda større opprør, og da vil dette her komme på alles lepper, og det er EU-valg om ikke så mange måneder. Nå har jo mediene vært litt behjelpelige, vil jeg si, ved ikke å slå dette her opp så voldsomt som det burde ha vært. Altså, når det ødelegges en statue midt i Brussel, bare noen steinkast fra EU-parlamentet, så mener jeg det er en stor nyhet. Det er nesten ikke blitt rapportert. Så jeg vil si at systemmedier Europa rundt har egentlig gitt en hjelpende hånd til statene, kan du si, ved å underdekke dette her. De har jo dekket litt, selvfølgelig, noe annet er jo ikke mulig når opprøret er så stort og får sånne konsekvenser, men jeg vil ikke si at det har vært behandlet i sin fulle bredde. Så når de politifolkene tar av seg hjelmene, så vil jeg si at det også er, det er ikke bare liksom en sympatisak, det er også et utslag av at det franske maktapparatet forsøker å spille sine kort så klokt som det kan, tror jeg. Nei, medier har ikke rapportert om dette bondeopprøret, det har jo pågått en god stund nå, Christian. Men de klarer altså å bekle en mann i damebunad og snakke om hvor deilig det er å være fattig. Hele Lørdagsrevyen er den gangen jeg ler meg gjennom. Så det er ikke det at det er jo en bevisst
med bevisst å ikke dekke dette, men det har ikke hindret bondeopprøret i å vokse. Ikke det hele tatt. Tvert om, faktisk. Så det er nok ikke det siste vi ser av det. Det er riktig det du sier, det med Brussel. Fordi der er det tilstander. Og jeg har samlet to videoklipp. Da er det ganske mange å ta, kan du si. Men jeg har samlet opp to. Jeg tenkte vi skulle se fra hvordan det var i Brussel. Jeg lurer på om det var dagen før i går. Jeg er litt usikker på akkurat når dette fant sted, men vi tar en kikk på de. Vær så god, Lars. Ja, Christian, det var ikke akkurat sånn fransk morges, politi. Nei, ikke sant. Det var i går morges. Mm. Det var ikke mye å ta av seg hjelmen der, eller det handlet om å beskytte, hva er det de kalles i dette feudalsamfunnet, disse... Adelen? Mistet helt ord. Adelen, ja. Adelene som sitter inne på dette parlamentet. Det er en litt annen scene, selv om Frankrike og nå også Tyskland har en del av dette brennende gjødselen. Man fyller på med gjødsel innad i bygninger, man sperrer veien. Men som vi så i det ene klippet fra Frankrike, hvor de har blokkert veien, så setter de seg ned, og de griller, og de har det hyggelig. Litt sånn som trøkkerne i Kanada. Den gangen, men store så kommer du utenfor EU. Ja. Altså på Brussel og Paris, kan du si. Fordi jeg er ganske sikker på at hvis de franske bøndene hadde begynt å skyte fyrverkeri mot den franske nasjonalforsamlingen, så hadde de nok fått en respons som ikke var svært forskjellig fra den som ble gitt i Brussel. Det tror jeg. Det er jo, altså, de har jo planlagt og gjennomført også at de skulle... Ja, blokkere trafikken og lage masse problemer, men de var jo liksom ikke, de gikk ikke til et frontalangrep på institusjonen, altså som de har gjort her, altså et angrep på EU-parlamentet. De skjønte nok hva som kom, for den piggtråden som opprørspartiet Storvåk ble jo satt opp dagen før. Men det var jo en av de belgiske bøndene da, som kommenterte litt sånn lakonisk at ja, her kommer vi for å prøve å få en eller annen EU-politiker i tale, så blir vi møtt liksom med vannkanoner. Det sier jo kanskje litt om hvor lett det er å trenge igjennom til denne makteliten da, at altså, hvis de omgir seg med opprørspolitiet og piggtråd og vannkanoner, så er det sånn. Det er liksom ikke den beste starten på, skal vi si, den gode samtalen. Men dette er jo det nye demokratiet, Christian. Ja, det er litt som å se kongress, altså Biden, ikke sant, da han skulle holde sin tiltredelsesseremoni, så var jo Washington ble jo omgjort til en slags festning. Så det er likhetstrekk, ja. Det er det, og det er da altså folket mot eliten. Og jeg tror vi med sikkerhet nå kan si, Christian, at vi er flest. Så vi får se hvordan dette utvikler seg. Jeg forstod det sånn at det er... at den franske statsministeren har lovet noen midler. Tyske politikere har vel også gått med på noen sånne småting, men bøndene er ikke fornøyde. Altså det ser jo faktisk ut til at
politikken i de respektive landene hvor det har stått på som verst, faktisk er i ferd med å endres for å etterkomme krav fra bøndene, og det er jo noe nytt. Nå er det kanskje ikke riktig nok. De bør jo skrote hele klimapolitikken, hele grønne skiftet fra EU og ned. Nå er det ikke det som skjer, men det gir jo det viser jo at de er i en kinkig posisjon, disse elitistene. Ja, ja. Altså, når bøndene da har klart å få til et så massivt press som det de har mobilisert her, så får de politiske resultater. Så kan vi alltid si at disse resultatene da kanskje er taktiske tilbaketog fra politikere som for all del ikke ønsker å skrote liksom selve hovedrammen om dette her da, som er EUs grønne deal, altså netto nullutslippspolitikken vedtatt i 2019. Det er jo Men du vet, det er i denne grønne pakken, EUs grønne deal, grønne giv, eller hva man kaller det på norsk, så er det mye mer enn bare klimapolitikk. Det er også dette her med såkalt naturvern, da, at så og så mye jorden skal ligge brakk, og det skal være så og så mye organisk, og man skal slutte å bruke så mye plantevernmidler, og veldig radikale forslag. Du kan si de bøndene som har gått litt mer sånn teoretisk til verks da, mot EUs landbrukspolitikk, de har jo enda ikke berørt, skal vi si, det store tabuet da, som er dette her med klima- og gassutslipp. Men når det er blitt forsøkt lagt høyere avgifter på landbruksdiesel, så er det jo nettopp fordi at man tar sikte på å redusere utslippene av klimagasser fra landbrukssektoren. Og det er jo der det store slaget vil stå, fordi som han italienske bonden som jeg formidlet et intervju av her forleden sa, så det å snakke om at man skal elektrifisere landbruksbransjen sånn, så raskt som EU-eliten ønsker seg, det er bare fantasi. Altså, du har ikke elektriske maskiner som kan ta over sånn, ikke til seriøst arbeid. Og det er jo der det store slaget vi står, altså når man må si at hør her, vi kommer til å trenge fossile energikilder i lang, lang tid enda. Så kutt nå ut det der forferdelige CO2-maset. Men jeg må jo si at både det franske og det italienske språket har jo et vokabular som er velegnet til å forklare hva denne politikken handler om. Altså dette grønne vanviddet, det blir jo kalt for det som på norsk vil oversettes til straffeøkologi. Altså miljøvern som liksom bare er straff, da. Bare liksom tiltak som gjør vondt. Det, på fransk så kaller det vel for ecology punitif. Altså, ja, det ville vel blitt punitive ecology på engelsk det da. Det er jo et praktfullt språk, ikke sant, som da åpner noen mentale perspektiver hos publikum som hører det, og da tenker de jo at ja, ok, straffeøkologi, dette her minner jo med en eller annen religiøs sekt som praktiserer selvplaging eller noe sånt, og bare at her så er det ikke selvplaging, det er eliten som plager folket, og det er jo det man må få en slutt på, ikke sant? Ja, jeg er håpefull. Jeg bobler over av håp, faktisk, Christian. Det er lite som har gitt meg så mye boost i sjel og hjerte som å se bøndene, eller dette bondeopprøret, spre seg, og at de er villige til å kjempe for, ikke bare for sin bedrift eller sine jordbruk, eller ja, det de holder på med til daglig, og sine liv og sine familier, men også for meg og deg. Og det er praktfullt. Da så venter jeg egentlig bare på at norske bønder skal slenge seg på, da, fordi vi har jo mye å røske oppe i Norge også, skal jeg si det, når det gjelder jordbruket. Men i mellomtiden så får vi sitte her og skamme oss over de der ubrukelige, udugelige, forferdelige politikerne vi har, som er antisemitter og som finansierer terror og synes at det er kjempefint. Ja, altså når Espen Barth Eide har tømt lungene dine for luft, så kan da franske bønder fylle dem med luft igjen, og det er kanskje noe der. Men, nei, altså ja. Landbrukspolitikken er jo også på en måte preget av globalismen, da, ikke sant? At man skal ikke tenke på nasjonal matvareberedskap og sånn, man skal bare handle med hverandre, så skal alt bli så fint. Da blir det fred.
Ja, det blir kjempeinteressant når all jorda skal ligge brakk fordi natur og fordi klimagass, så har vi ingen dyr. Så det blir kjempegøy å handle med hverandre da, Kristian. Gleder meg. Ja, det blir bare å gå på insektsmarkedet da, selvfølgelig. Ikke gå på insektsmarkedet. Lag deg en deilig middag i dag hvis du ikke allerede har gjort det, sier jeg bare. Både du, Kristian, og dere som ser på. Nyt god mat. Familie, venner, Dokk-TV selvfølgelig, og følg med på bondeopprøret, for det gir oksygen, som du sier, Kristian. Det gjør det, heldigvis. Heldigvis. Og med det så ønsker vi alle dere der hjemme riktig god helg, og takk for i kveld, Kristian. På gjensyn neste uke. Nå er jeg frisk, håper jeg, så da blir det full rock'n'roll fra og med mandag. Vi ses på en siden. Takk.